Okay, which? What the fuck, man? What the actual fuck? Hei sammen, mitt navn Mikael, og jepp, velkommen tilbake til en helt ny Skywars-video igjen. Og yes, vi spiller på en mappe her igjen, som jeg egentlig ikke var så veldig fan av. Men hvertfall, vi spiller LL. Vi fikk noe decent loot her nå. Vi trenger ikke den jeg har sett på. Og så kan vi bare legge inn den, og så skal vi gjøre sånn. Og så skal vi gå ned her. Kom igjen. Gå down. Please at det er bra loot her. Et stensverd, den trenger vi egentlig ikke. Blocks, vi har bare leather armor, oi sånn, og det er egentlig ikke bra. Diamond block, please at jeg får noe bra. Vi fikk diamond boots, det trenger vi. Vi må ha noe mer før vi går, vi kan ikke gå med det her. Ok, der fikk jeg fast digging, thank you, det trenger jeg egentlig. Så skulle vi fikk to. Det trenger jeg ikke. Jeg må ha noe annet enn... Jeg må helst ha leggings. Får jo alt jeg har. Please at jeg får noe annet. Chestplate, yes boys. Der er jo en chestplate. Vi skal kaste ut det vi ikke trenger. Tre diamonds. Vi skulle ha... Noe for meg da. Shit. Vi skal ordne oss et crafting table, og så skal vi ordne en... skal vi se hva det er? Sånn her, øks. Nei, pickaxe. Så vi skal gå over hit imens. Ok, han datt ned. Da så, da er vi kvitt han. Diamond sverd. Oh my god, jeg har skvatt. Okay, a witch? What the fuck, man? What the actual fuck? Okay, fuck that. Han står og venter på meg. Han står og venter. Fuck my life. Okay, jeg er gjerne bort på der da. This is a hard one. Because I don't know what to do, man. Come on. Let's go! Nei. Come on. Yes, boys. Yes. Leggings. Har du leggings? Ok, du har ikke noe mer bra stuff. Holy shit! Yes, boys. Yes, boys! Another kill. Skal vi se. Gull apple. Skal vi se. Hvor er mystery chesten? Er den opp her? Jeg tror den er opp her. Where is it? Carrots, I don't care about them. Det vi trenger er diamond leggings. Hva er noen diamond leggings her? Det er to stykker igjen. Hvor er han siste igjen? Campene blir sånn jeg der. Hvorfor skjøter han egentlig? Vet nå at jeg har bue. Skal du gå for det lær, bro? Oh my god, jeg trodde det er noe nå. Men det er ute. Egentlig så ville jeg fighten i midten, men... Det trodde jeg han går med på. Jeg venter her, jeg går over dit, dum eller? Hello?
GG, bro. Oh my god, let's go, man. Fikk vi mange kills? Vi fikk 2 kills, tror jeg. 4 kills, faktisk. 4 kills. Det var utrolig bra. Så, i hvert fall, jeg håper du har likt videoen. Hvis du har gjort det, så er det utrolig stor pris på å trykke like på kanalen min. Så, ja. Sjekk ut linkene i beskrivelsen og alt sånt, så snakkes vi i en annen video. Dette var Melissa. Ha det bra!